Sverre, startet godt. Miltonia var rast av gårde, som i alt DJ Stream også. Det 8 Miltonia, sammen med DJ Stream. Aaron Sway og Little Fling gått med. Sammen med også Black Million. Det sprer seg utover hele banen med Miltonia foran Little Fling, DJ Stream. Little Fling i føringen foran DJ Stream og 8 Miltonia. Ytterst i banen nummer 10, Stenid. Hensen nærmer seg 4 meters marke. Little Fling i føringen foran så kommer Stenid. Stenid best gående av samtlige her, sammen med Little Fling. Det Stenid, mye betrodd. Så kommer også Miltonia, men det nummer 10 Stenid. 10 Stenid har overtatt føringen. 10 Stenid har fått en lengde til 2 lengder, 3 lengder. Nummer 10 Stenid vinner den første avdelingen. Gjør det foran 8 Miltonia. Og så det vel nummer 6 DJ Stream på en tredjeplass.